ser dere på eksempel på printet leireobjekt. Det er et av de minste instituttene vi har på Oslo Met, kanskje, i areal og liksom hvordan vi synes i bildet ute i verden, så er vi kanskje ganske store for det. Så det her med å skulle ivareta mennesker i livets siste fase, og da er det jo sånn at syn og hørsel, de forsvinner fort når man er i ferd med å dø, men følelsessans er der veldig lenge. Vi kan bare gå innom i gangen, og dere har jo dere som er kommet lengst frem da. De bruker selvfølgelig de helt grunnleggende teknikker, men lærer ting fra bånda for å også kunne jobbe med undervisning selvfølgelig. Takk. Takk skal du ha.